God dag alle sammen, velkommen til hjemmeleksen. Godt og lenge. Det jo våknet til den utsikten. Du var også litt skeptisk. Det var litt grått når du våkna. Det var veldig grått. Men heldigvis så har vi fått med oss en sånn guru, shaman, weather reader, som visste hva som kom til å skje i dag. Ja. Neida, det jo flaks nå. Skal jeg og han skal ut og fly litt drone, eller dronen som heter. Se, han står og gjør nytt i utsikten. Kommer du til å samle dere se det her, Tore? Ja, det skal ikke se bort for at de kommer tilbake igjen. Det skal være en sånn der, hva var det? Hvordan festivalen skulle være her? Festivalen i juli. Hvis du bor i nærheten, hva vet du? Da har jeg vært ute og flydd litt. Nå gjenstår det bare å ha et intervju til, og så skal vi da ta båten, som mener jeg går klokken 2. Og det båttur da, fra vi tar båten til vi fremme til flyplassen på Bodø. Tar cirka 5 timer, så det ganske lang reise. Jeg kanskje ikke hjemme før i natt, nesten mer enn morgen tidlig blir det. Eller det må bli noe sånt, fordi flyet lander rundt 11. Så det har vært fint der, jeg kan ikke klage, det har vært veldig, veldig fint der. Og da har jeg sittet på båten i 5 timer. 5 timer er ganske lenge. Nå vi ved Bodø, hva heter det? Det hvor båten går inn i Bodø. Så nå venter vi på en taxi som da skal ta oss videre til da Bodø flyplass. Og så blir det å reise da. Jeg må si det sånn at frem til nå så har det vært fantastisk å være her ved altså først i Bodø, så ta båten over til Træna var det het. Træna og landskap. Det er vakkert, det er fint, men bedre ord, magisk. Så turen har vært helt magisk.